Hei, og velkommen til en presentasjon av ICD og vårt produkt CDP og det nyeste CDP GUI. CDP er en programmeringsplattform som vi har laget. Det er Control Design Platform, altså beregnet for å lage avanserte kontrollsystemer, som for eksempel redundante kontrollsystem eller kontrollsystem med høye krav til ytelse, men kan du også liksom greit brukes i stedet for en PLS. Det er helt enkle små system. Vi har lagt vekt på å sørge for å ha kommunikasjonen klargjort for mange forskjellige enheter, blant annet så er det enkelt å integrere PLS-er. Du har kanskje et PLS-system som står alene, og du ønsker å integrere det med et annet. Da kan du gå veien om en OPC-server-klientløsning. Du må ha en PC, og du må inn med Windows, og det er forskjellige greier for å få det til å funke. Vår løsning er selvsagt å bruke CDP på en industrikontroller. Da er det enkelt å integrere en eksisterende PLS med en annen PLS, for eksempel en Siemens med en Omron. Ingen problem. Når du da har integrert seg her nå, og signalet er tilgjengelig gjennom CDP-en, så kan du enkelt knytte det til en SCADA, for eksempel WonderWare, eller hva det skulle være. Har du først kommet så langt, så er det selvsagt også veldig enkelt å bygge på en CDP-kontroller til, og kanskje enda en til. Alle signaler som da er tilgjengelige både i PLS-en fra Siemens eller Omron, er også tilgjengelige automatisk til de andre CDP-applikasjonene, og eventuelt til SCADA-pakken din. Det siste vi har laget nå, det er en kombinasjon av Qt og CDP for å lage et produkt som heter CDP GUI. Det er altså et grafikkgrensesnitt for kontrollsystemer. Vi baserer det på å bruke Qt Creator fra Nokia Qt, der du kan dra inn ferdige grafikkfunksjoner fra venstre med grafisk design som du knytter til ditt kontrollsystem for å lage brukergrensesnitt, som for eksempel vi ser her. Bare et eksempel, så er ikke meningen at det skulle være fint. Sånn kan gjøres. Vi har også laget en ferdig alarmliste som man kan dra rett inn på skjermen og slippe ned på. Og da er det en god del funksjoner i et alarmsystem som er ferdig definert. Du kan sortere på navn og tid og statuser. Du kan akseptere eller utsette alarmer. Du kan også sette egne farger og tekster, selvsagt, på alarmene dine. Når du bruker CDP og Qt, så klikker du på grafikken du vil styre og får opp det vinduet her. Da setter du at manometeren det skal styres ved hjelp av et CDP-signal. Og her bruker vi denne applikasjonen her og kjører output-signalet fra denne applikasjonen inn på den grafikken. Trykker på Add Connection. Nå ser du her kommer opp liste og hvordan dette er koblet sammen. Trykker på OK. Og vips, så har vi en applikasjon som står og går, der du kjører for eksempel en sinusbølge i det tilfellet her, inn på en teller. Like på samme måten så har du manometeret som vi nå ser så vidt i bakgrunnen. Her går det opp og ned basert på sinusbølgen fra generatoren. Alarmlista som jeg viste, den var kanskje ikke så brukervennlig, mer i et ingeniørgrensesnitt, men for en sluttbruker så kan vi tenke oss et sånt grensesnitt, der du ser i dette tilfellet et fartøy, der vi har noen alarmer oppe i øverste skjermkant. Man kan da klikke på alarmen og for eksempel komme til neste side, der du ser ok, alarmen kommer fra det undersystemet her. Der står det også at vi har problemer med styrestrømmen på propellanlegget. Det er opp til vår bruker å sette opp grafikken, men man kan bruke alle ferdig definerte speedometer og indikatorer som finnes i Qt-pakken fra Nokia. Det er altså veldig enkelt bruk. Det er en lav terskel. Man kan kjøre på standard og rimelig hardware. Kjøre under Linux eller XP Embedded. Med Linux har du ingen runtime-avgifter. Og XP Embedded er også vanlig brukt i enkle kontrollsystem og på grafikk. Det beste med hele denne løsningen her er selvsagt at det er helt gratis. Men det mener vi at det er ingen runtime-avgifter, det er ingen per-site-lisens, og du kan adressere fritt antall tags i grafikken din. Du betaler ikke noe mer, uansett om det er et enkelt system eller om du lager 1000 store system.
ønsker å se litt nærmere på det her, så kan du laste ned en demo og en fullt fungerende versjon av softwaren fra vår hjemmeside. Lykke til!